André, du tilbake på, skal vi si, din gamle hjemmebane, selv om, ja, det var jo en høst der du var her. Ja, det var en høst. Det var, fikk vel med meg 8 kamper og en tapt semifinale cup der oppe, så det var kort, men det var det. Hva husker du fra den tiden? Det begynner å bli noen år siden, var det 2009 der? Ja, det noen år siden. Nei, det var en herlig opplevelse. Reise hjemmefra og prøve noe nytt, og ble tatt veldig godt imot her oppe, både av folk i og rundt klubb, så det... Nei, det var rett og slett en herlig opplevelse, og artig fikk meg sølvmedalje. Jeg skulle helst ha gull. Søder gikk jeg med det gullet, men slo jo han i debutkampen der oppe 4-2, så det var jo noe å ta med seg. Kjenner du noen av guttene som på laget fremdeles fra en gang? Det noen. Også har vel han som trener nå. Han spilte på midtbanen når jeg var her oppe. Så det en del både i laget og de som fortsatt jobber i klubben. Hva det som venter oss her i morgen, tror du? Nei, det et lag som kommer til å blø. Jeg sa akkurat i Islands TV at de har gjort veldig gode hjemmekamper i Europa-ligen her oppe før. De har uavgjort mot Basel, de har tapt knepet for Standard Liège. De er gode på hjemmebane, så vi må være fra start av morgen, og så vil det tida vise om vi klarer å, hva skal jeg si, slite dem ut i morgen og ta seieren hjem i løpet av 90 minutter i morgen. Thank you.